Det er også fordi at det var kommunen først, men så ble det jo styrt. Erling A. Knudsen, du heter? Agnar Håkon Dragvik. Agnar Håkon Dragvik. Det, ja. Ok, hvis dere kan hilse på hverandre en gang til. Nå skal vi ta det. Ja, jeg kan også gjøre det. Det her var bare hyggelig ja, å få hilse på. Det var en gammel røylgast. Det ble noen år siden jeg ja. Var her. Ja. Sist. Ja. 1929. Ja, det var jo bare to år etter at hun var bygd da. Så det var jo en skikkelig veteran. Ja, det får du jo si. Må jo det. Og byggherren var en personlig venn av meg, nemlig Høyvolden. Ja, det var... Arnfinn Høyvolden. Ja, riktig. Kjenner du noe til bygginga der nede på Kristian? Nei, det gjør jeg ikke. Nei, akkurat. Men, fordi jeg har nemlig hørt at hun ble bebygd på kajen der nede i elven. Og de alle spådde jo, de satte jo tommen ned for det prosjektet, for de lurte på hvordan han skulle få henne i sjøen. Men hun er kommet i sjøen, det er helt sikkert i hvert fall. Hvordan hun nå har gjort det, det vet jeg ikke. Det var jo ved elvemunningen. Ja, ikke i Otra, ja. Stemmer det. Og det var jo bygget nummer én for Høyvold, var det ikke det? Ja, nei, altså, ikke nummer én sånn, men seilskip. Ja, det kan nok stemme. Ja. Jo da. Så det er jo skikkelig moro. Og, nei, altså, nå har vi jo, hun har jo hatt en omskiftende tilværelse, selvfølgelig. Hun har vært skoleskip, og hun har vært mye annet innimellom. Og under krigen så var hun noe annet, da var hun jo først i 39 ved depotskip, og lå i Horten, og hun var senere da halt opp til Kirkenes da, og så ble hun senket der i slutten av 44. Og brakt flott igjen og var skoleskip og i mange år, helt til på 70-tallet. Og da ble hun vel solgt til et Oslo-rederi. Og var egentlig logiskip, og de brukte henne som utsalgssted for elektroniske utstillinger, for elektroniske instrumenter og sånne ting. Og da det opphørte, så kom hun egentlig under salg igjen, og det var jo en lykke både for landet og for byen hvor hun tilhører, at hun da ble kjøpt tilbake igjen. Jaha. For på det tidsrommet der så var jo, du kan jo si, skutene, det var jo lavere interesse for det, for alle har jo gått rundt og sier det at det er antikt. Og det er jo absolutt ikke antikt, ikke engang i dag, kan man si, nei. Det er den eneste måten å lage sjøfolk på nytt, fordi at her får de inn på intensivkurs i løpet av 6 uker, mer enn det du lever på 6 år, eller kanskje 60 år ute. Det er i hvert fall min erfaring, fordi at det er jo mange ting du ikke lærer i dag ute, for du har ikke akkurat bruk for det for den type skip, men du har kanskje bruk for å forstå sammenhengen eller bakgrunnen, og de kreftene som virker på skipet, de er de samme i dag som da de var under seil. Og det er klart at det er vesentlig i den sammenheng. Så det, vi er helt kjempe tilfreds med at hun er egentlig skoleskip igjen. Som hun nå har drevet noen år, så hadde hun vært på frivillig basis. Folk har betalt for å få lov til å jobbe her og bli lært opp. Det er det eneste plassen jeg kjenner til hvor de gjør det. Men det som skjedde, ja, hun har jo tidligere også vært for marin da med kadette, offisersaspiranter og sånn. Jeg tror det var 3 år hun hadde kontraktet med dem. Og så i fjor da, så ble det jo kontrakt på nytt med førstegangstjeneste, og det er jo de vi skal gi sjømannskap før de kommer inn på Harald Hårfagre da. Så de får jo en skikkelig bra start på, det er noe som hele verden kan misunne dem egentlig. Så det er helt sikkert. Men jeg forstår at skoleskip i dag har fått maskin. Ja. Det hadde motorsen, det hadde jo ikke i min tid. Nei. Det er klart, hun gikk vel, jeg tror den kom, første maskinen der kom på slutten av 50-tallet eller noe sånt. Ja, jeg tror det. Ja, i hvert fall det. Og
nå er det jo så, det er greit å ha den der lille klossen der, for han er ikke så stor for 560 hester da, en Deutsch diesel. Og hvis det blir noe motsjø, så er jo fremdriften null selvfølgelig, vi kan ikke gjøre noe med det. Men i stille vær, flat sjø, så kan han gi jo en fart på en 8-9 mil, sånn som nå, nysmort, så 9 mil er mulig. Men det som er hjelp i han er jo egentlig at hvis du skal frem et sted, og du kan ikke få skværseilene til å bære, så kan du alltid få stakseilene til å bære høyere opp mot vind. Og da kommer vi opp på en 30 grader fra vind med motoren. Og det gir også, ifra å få kanskje null i fremdrift, så får du kanskje opp når du plutselig en 5-6 knop, og kan da krysse på samme måten som du ville gjort under skværseil, kan du si. Så det er en mulighet, og den er kjempegod, den løsningen der, egentlig da. Men det eneste problemet vi har med, og det kan vi ikke gjøre noe med, det vil si det kan vel gjøres noe med, det er hjelpemaskineriet, for det er mange som til og med kommer fra innlandet i Europa som klager på den lyden fra hjelpemotoren, for de mener han skal ikke være der. Nei. Så, og det er vi enige i. Jeg tror vi hadde rekord den gangen. Vi seilte fra Oksøy til Færder på, var det 8 timer? Jaha. Om den er slått siden, så det vet jeg ikke. Det tør jeg ikke si. For, men jeg snakket med en kaptein i Farsund som hadde vært, han hadde vært elev ombord i Trolen og sånn som 1933. Det var jo en 5 år etter din tid da. Ja. Og han mener å huske det at den på en vakt hadde hatt det oppe i 15 knop. Ja. Jeg vil tro at det er fullt ut mulig med et fullbefaren seilskipsmannskap. Vi har selv seilt jo her nå med 13,2 med to anledninger, og det gikk glimrende. Så hun seiler godt, hun gjør det når hun er riktig forhold. Ja vel, ja. Jeg får ønske dem fortsatt lykke til. Ja, takk for det. Lykkelig seilas. Ja, takk for det. Ja. Det var hyggelig å hilse på. Hva jeg får lov til å spørre om kanskje, seilte du til sjøs senere, og hva tid gikk du i land? Jeg var en liten tur, ja. Ja, riktig. Med sement til Vest-Afrika, ja, okay. Og trelast fra Russia. Ja, riktig. Fra Russland. Ja, riktig. Men har jobbet i landet med andre ting. Men det da. Ble bare 6 måneder. Ja, ok. Vi befinner oss nå ombord på skoleskipet Sørlandet, som har tatt et Stavanger-besøk. Og først, før vi får høre hvorfor Sørlandet er i Stavanger, så skal vi få høre litt historikk om skoleskipet. Ja, hun er jo selvfølgelig ganske godt kjent over hele Norges land, men det er jo mye sider ved henne som kanskje ikke alle vet. Hun var bygd i 1927 med det formål å skulle utdanne sjøfolk til handelsflåten, unge gutter som, det var jo bare gutter den gangen da, som var klart å gå til sjøs. Og det fortsatte hun jo med helt rett før siste verdenskrig. Hun ble da tatt til Horten i marinen som hadde bruk for henne. Jeg tror det var depotskip de hadde henne. Og senere så ble hun jo da tatt over da av tyskerne og tatt opp til Kirkenes, og der lå jo også da krigen sluttet, men da lå hun på bånd, for hun hadde fått en granat da som sendte hun ned. Og jeg har jo lest her i statuttene at det egentlig så var det ikke et fientlig angrep som forsaket det, men rett og slett tyskerne hadde hatt et eller annet som heter Lapplandsbataljon eller regiment, og det var en del desertører fra det regimentet, blant annet, som var satt ombord jo. Hvem dem var, om dem representerte mange nasjonaliteter, det tør jeg ikke si, for det var jo mange involvert i det. Men det var jo hvert fall fangene selv som senka, har jeg lest. Ja. Ja. Og hun ble jo tatt opp da etter krigen, og dem restaurerte og satt i fart igjen ut fra Kristiansand i 1948. Og det fortsetter hun også med da frem til, det tror jeg vel var på 70-tallet, når de begynte å legge av disse seilskipene som noe særlig verdifullt for sjømannsutdannelsen. Hun ble da solgt ut fra Kristiansand. Det andre rederi som kjøpte og brukte logiskip og til presentasjon av elektroniske artikler.
og ble liggende da borte i Kilsund, borte ved Arendal eller Tvedestrand. Og det gikk da noen år med det, og så måtte, ble det lagt om da. De opphørte å selge akkurat de varene der, og da var hun faktisk til salgs. Og det var vel kanskje på hengende håret at hun hadde ikke gått ut av landet, hvilket også de andre to, var, som jeg har hørt, var på den tiden. Det var utlendinger som var interessert i dem og skulle ha dem, og interessen var vel litt laber i Norge akkurat for skutene da. Men så ble hun kjøpt tilbake til byen, faktisk til Kristiansand, av en som hørte til i samme rederi som opprinnelig hadde gitt henne. Det var jo det Kjelbred Knudsen, eller Kjelbred som den heter dem som først. Og så var det Kjelbred Knudsen da som kjøpte tilbake, og det ble etter hvert så ble det lagd en stiftelse som hun er drevet under nå. Og hun har da hatt en ganske fin periode med oppbygging, stadig vekk, så hun er tipptopp, både til værs i riggen og ellers i skroget. Hun kan og tåler akkurat det samme som da hun var ny. Det som har vært de siste årene er jo egentlig at hun har mest gått på sommertokt med 14-dags ture da, hvor folk fra 15 til ubegrenset oppover, så lenge de har helse, kan være med. Betale for kursene for å være med da, 6000 kroner, men den får lov å arbeide som mannskap. Og det er jo et av de eneste plassene som jeg kan tenke meg at folk kan betale for å få lov til å jobbe, men det gjør de altså. Og det har jeg jo gått med i flere år. Hun har også hatt en tur innom marinen tidligere, hvor hun hadde offisersaspirante, som de hadde over tre år de drev med det, tror jeg, det der. Inntil hun i fjor igjen kom inn og også fikk kontrakt med marinen på å utdanne rekrutter, eller rett og slett ikke utdanne rekrutterne, men gi de sjømannsopplæring før de skal inn på førstegangstjenesten. Og det er jo akkurat det vi holder på med nå i øyeblikket, så hun er tilbake på sin gamle plass som skoleskip, seilende skoleskip. Ja, det var kort. Og jeg hørte her at det var faktisk nå gjort en forandring. Det var innredet dametoaletter og damegarderobe. Ja, det stemmer det. Det er jo noe som er kommet i nyere tid, for nå har vi ikke bare gutter lenger. Nå er jentene også kommet med for fullt, og de er like tøffe å gå til værs og hanskes ut med ting som guttene er. Det er også med bilkjøring. Jentene kjører mange ganger vel så godt bil som guttene gjør. Det er nå bare noe vi må erkjenne. Og det er klart at når det blir sånn, at, for nå har jo vi har vel 8 jenter ombord. Og på sommeren så er det jo enda flere, da går det vel mer eller mindre på 50-50, kan du si. Det er halvparten av hvert, og det er klart at da må vi ha dusj og toalett. Fasiliteter som kan benyttes da, så at det er, som jeg sa, der borte da, jentene på styrbord og guttene på babord. Sånn er det. Det var jo en, angående med jenter, det var jo en stor ting det som skjedde da. Han hadde restaurert fartøyet i 1980 og begynt å seile på disse her sommertoktene som vi har drevet. Den største reaksjonen kom ikke her i landet, men bort i England, hvor de reagerte veldig sterkt. Kvinnfolk på en fullrigger? Nei, det skulle de ha seg frabedt. Damene kunne komme ombord på en liten sånn plastikkbåt og seile rundt, men ikke på en fullrigger. Det var noe nytt. Så England var virkelig opprørt. Gikk imot all tradisjon, all kultur de hadde hatt, og her driver disse nordmennene og så kjører med damer og bo. Det som skjedde, det var at de sendte over et filmteam fra ITV, tok med seg helten sin selvfølgeligvis over, og så lagde de en film som de hadde sendt flere ganger i TV i England. Siste gang var sendt i fjor, rett før de reiste til Boston, kan du huske det? Ja, akkurat. Og hvor de viser da at konklusjonen er at det ikke er noen forskjell i grunnen på om en er kvinne eller mann på slik et skip. Det er grunnen mentalt interessen som avhenger hvordan han skal gjøre av dette sommertoktet. Og det som er veldig fint, det er at når de har vært på et sommertokt, så kommer de igjen. Folk kommer igjen år etter år. Og de kommer fra hele landet. De kommer fra utlandet. Det er ikke uvanlig at vi har en 10-12 forskjellige nasjoner med oss på disse 2 ukers sommertoktene. Det er virkelig populært.
tilbake her i morgen. Hadde ikke han vært der og kunne orientere litt om Lentur og Sørlandet også i tillegg, så hadde det gått fullstendig hos noen bil. Det var ikke noe som hadde gått. Ja, det kan vi gjøre, ja da. Ja, nå er vi inne i sykeloggaren på Norgan Sørlandet. Og her har vi køykapasitet til 4 pasienter på en gang. Normalt så har vi 1 eller 2 som pleier å ligge her. I beste fall så er det en forkjølelse og en ting eller noe slikt. Vi hadde en som hadde en sterk blødning i hodeskallen. Han støtte opp i noe og vi var litt redd for at den måtte sys, men når vi undersøkte så var det ikke så veldig dypt. Det var for 2 dager siden. Vi har litt medisiner til skiftbruk. Vi kan jo ta en kikk inn i medisinskapet og se hva vi har. Det går mest på globoid og hostesaft og slike ting da. Litt spesielle medisiner har han også, som man bruker da etter konsultasjon med lege. Det kan jo være at vi lang tid har nå og har vanskelig å komme til land. Det har hendt en gang at vi gikk ut i en storm i Nordsjøen, og vi lå på været da i 3 døgn. Det var en elev som ble tatt av en sjø, en bortsjø nede på Stordekket. Vi får hodestups der i rekken, og han slo ut 2 fortenner og brød på overkjeven. Det så veldig stygt ut. Heldigvis så hadde vi en av elevene som var tannlege, og han opererte her og gjorde det beste ut av det. Da 3 døgn senere, når vi kom inn til Egersund og gikk opp på legevakten der, og fikk ta røntgen, så var konklusjonen at det kunne ikke ha blitt gjort bedre i det hele tatt. Likevel så er det mye småskader det går på, så vi har ikke hatt det store heldigvis. Når vi går over Atlanteren, så har vi lege med oss. Og det er vi jo nødt til å ha, når vi har 72 elever her. Og i den historien som Sørlandet har hatt, vi har, det har vært seilende siden 1927, så har det ikke vært store alvorlige ulykker i det hele tatt. Ja, nå er vi på radiorommet. Vi har litt utstyr her, det er ikke det aller største der, men det er slik som vi klarer oss. Jeg kan jo forklare litt hva dette her instrumenten er. Vi har en telexmaskin som går på disse 4 boksene. Og telexmaskinen der bruker vi helst Maritex, som er en stasjon som holder til rett utenfor Göteborg i Sverige. Og den går da på hele verden. Av og til så har vi jo kontakt med Rogaland Radio på telexen. Videre har vi en liten moderne sak. Den fikk vi for 2 år siden. Og det er den en radiostasjon som sender på kortbølge og mellombølge. Og i grunnen det går mest på. Videre har vi da en printer og en skjerm og et tastatur som går da på telexmaskinen. Videre så har vi da en liten kopimaskin og en skrivmaskin. Det er i grunnen det hele vi har i radiorommet. Men det, for oss så er det tilstrekkelig. Her har vi et lite pentry. Vi har 2 slike ombord. Dette pentryet her er for betjening av mannskapet, eller besetningen som det heter nå. Og vi har 2 messer. Vi har en messe for matroser, lettmatroser, og en for offiserer. Og vi kan jo ta en tur inn og så kikke på messa til besetningen til matroser og lettmatroser. Her har vi messa, som vi får kalle det. Og her holder da den øvrige besetningen til. Her skaffer han en spisen, og her diskuterer han, og her har han da fritida. Akkurat nå så er de fleste på land, eller at de ligger og slapper av. Vi har som kjent åpent skip nå i ettermiddag, og de fleste de tar dette med ro. Vi har sperret av deler av skipet, slik at ingen av de som kommer ombord da kan gå inn på lugarene til besetningen. Det sier seg jo selv.
Det som står her, det kan jeg begynne å lure på hva er for noe. Det er deler av kryssmaster. Den går da gjennom dekket, fortsetter nedover og ender ned på kjølsvinet. Så man ser på masten ombord her. De er klinket, de er ikke rundsreist, og her står klinkene i hele veien oppover. Og det var en som spurte meg, men når vi klinker, så må det jo være noen på baksiden som holder når klinkene er varme. Og det er sant. Og det har jo blitt en historie at de setter ned en liten guttunge her og holder på baksiden. Og når de var ferdige i master, så kom ikke han ut. Han står sikkert enda her og holder på. Men det høres nok så holdt ut, så det må ikke være mye igjen av han. Nå er vi oppe i bestikken, og her er det i grunnen skipets hjerne. Det er herifra en kjørefartøy. Jeg kan jo forklare litt av de få instrumentene vi har. Det instrumentet som vi bruker mest, og som er det aller viktigste, det er en gyrokompass. Den står her. Og vi har to repeatere til dette gyrokompasset som står ute på dekk. Vi går kun inn her for å sette opp posisjoner, ta kurser, og så går vi ut igjen. Vi kjører fartøyet, om vi kan kalle det for det. Stavanger Havn, det er Vikingborg på Dolf. Jeg har lossa fra Sleipner og... Nei, fra Utsund, ja. Fra Fritz, Leibach 200, gikk for SLA. Vi har flere instrumenter som går igjen i de fleste fartøy. Det som vi har her, det er en GPS-navigator. Som tar signaler fra satellitter som går i bane rundt jorda. Og i tillegg så har vi da en printer, en skriver, som tegner hvor vi går de forskjellige steder. Vi kan få inn det en kaller for konturkart på dette her. Videre så har vi en AP-navigator, og den fungerer da på dekkasystemet. Når man sammenligner dekkasystemet og GPS-systemet, så er det jo to forskjellige system, og GPS-en er overlegent. Videre så har vi et ekkolodd, som kan registrere både digitalt og med en skriver hvor vi får konturene av bunnen på. Det neste instrumentet vi har her, det er en elektrisk logg. Den er fransk, og den måler farten vi gjør gjennom vannet. Så har vi en radar, en 72 mils Puruno-radar. Den er ny, vi fikk den i fjor, og vi er bra fornøyd med den. Her har vi en VHF-sender, som man bruker da i havner og når vi er i nærheten av kysten. Med VHF så får vi inn den kyststasjonen ca. 50-70 mil av kysten. Er vi lengre ute, så må vi ned og bruke mellombølgesenderen. Og når det gjelder mellombølgesender, så har vi en tilsvarende her, som vi hadde nede i telegrafistrommet. Og dette er da en slave som står under den andre. Vi må starte den der nede, så kan vi kjøre denne her. Her har vi en værfaksmaskin. Som gir oss da værkartet. Vi har det siste værkartet som kom ut her i morges. Hvor vi kan se de forskjellige høytrykk og lavtrykk og bevegelsesretning på de. Det er en fin hjelp til å kunne tolke værsituasjonen selv og vite hvor vi skal seile og hvordan vi skal legge opp kursen. Vi er veldig avhengige av vær og vind, selvfølgeligvis. Barometer er stor hjelper. De kan med en gang se at det er store svingninger i barometertilstanden, så kan vi ha store vindforandringer i vente. Her har vi et intercom-system hvor vi kan gå direkte i kontakt med kapteinen på logaren hans hvis det er noe spesielt som skjer, kalle han opp, eller underrette han om situasjonen hvis noe skulle oppstå. Videre så har vi et skipsur som har tegnet inn de forskjellige lytteperiodene da, som man har på radio. Og det siste her er en annen VHF-sender.
Vi har vel gått igjennom det meste. Her har vi en sekstant. Vi har fire sekstanter på bord. Vi driver litt undervisning med dette her, med bruken av dem. Og denne sekstanten, den er tysk. Tatt av tyskerne etter krigen. Og den er veldig god. Det er vel noe av det beste som jeg har vært borte i. Den er enkel, men fungerer veldig, veldig greit. Og fin i opplæring. Den står for en trøkk. Sånn ser den ut. Så er det noen som vil ha et sekstant kurs, så er jo det umulig. Men det blir jo ingen navigatør der på to uker. Men han får litt peiling hva det dreier seg om. Ja, ombord så har vi besetning av flere nasjoner, og blant annet så har vi Donald Lindsay. Han er gjenganger, han har vært på Sørlandet i... Hvor mange sesonger har du vært her da? Fire. Fire sesonger. Og i løpet av de fire sesongene så har han lært seg norsk, men ikke bare det. Han har til og med gått på Norsk Styrhåndskole i Kristiansand. Og det var bare så vidt vi fikk han med i år. Han var engasjert. Det var et fartøy som seilte i hvor var det siste fartøyet? Ja, det var et amerikansk handelsfartøy. Ja, det var bare far som convoy operations. Så vi har fra Livorno i Italy og Gibraltar og opp til Portsmouth landet som fartøy. Er det lettere hvis vi snakker engelsk, eller skal vi snakke norsk også? Ja, det blir kanskje litt vanskelig. Men da han er vel en av de få som har vært på alle tre stagekyper vi har i Norge. Han har vært på Christian Radik en sesong. To sesonger. Nei, Christian Radik kun som vikar. Som vikar? Ja, fra oktober til jul. Oktober til jul? Ja. Og så har du vært på Statsråd Lemkul? To sesonger. To sesonger. Og så her fire sesonger. Flere norske setskip har vi ikke, så Donald har et problem her. Vi må prøve oss å lage et til, så kan vi få med på. Ja. Nei, men jeg satt på som båtsmann på Skålskip Danmark også. Ja, riktig. Ja, jeg har litt tid til deg. Jeg føler ikke at Danmark også er båtsmann. Men det er vel alt vi har i Skandinavia. Det har ikke noen flere. Ja, Gerstager. Ja, det har han ikke vært. Ja, det blir litt tungtjeneste der, for det blir litt vansk om dansk. Han har ikke helt fått siste skikkelig tvisten på dansken da. Men Donald, han har store prosjekter på gang. Ja, jeg skal til VK3 til høst, som skiftfører. Så han skal ta skiftførereksamen på VK3 i Kristiansand. Ja. Så da har vi en full befaren amerikaner som har fått opplæring i Norge. Og i tillegg så har du... hva slags utdannelse har du i USA? Jeg har amerikansk høyskoleutdannelse som American History. American History? Ja, det er faktisk American Studies, men det er litt mer som sosialbegning til studiet. Det var ikke så veldig den maritime retningen. Har du maritime skoler i USA? Nei, men grunnen som jeg liker maritime skoler her, som VK3 for eksempel, er at i Amerika det er mer som militær skole. Ja, og så jeg hadde ikke så veldig lyst til å bli medlem med militær skole. Spesielt når jeg var yngre, og da var det i gang med Vietnamkrig. Men Donald, han har jo også sett på, ikke bare norske eller skandinaviske fartøyer, han har også sett på andre fartøyer. Ja, jeg har sett litt om tre år på amerikansk handelsbåt, etter jeg fikk styrmannsstyrka. Jeg var tilbake til USA og satte eksamen som flyvertist i Amerika for første styrmann, og så skipper 16 uker til. Og så satte jeg litt i Karibien på forskjellige karibier som satte. Så du har i grunn av hvert år det meste? Ja, jeg satte flere. Det blir litt vanskelig å prøve hvilken særskip jeg skal prøve særlig med. Ja, jeg har ikke en alternativ også på et sted. Ja, nå er vi nede på Banjøren på Sørlandet. Vi har åpent skip i dag, slik at det er gjort veldig fint.
jeg at folk som kommer, de kan ta seg en tur ned om og se hvordan elevene ligger. Vi ser den ene køya her borte som er oppslått, slik at vi har to køyer, så en i høyden der, en på hver side. Her nede på banjaren har vi køyekapasitet til 72 elever. Tidligere så lå de i hengekøyer, men når han fikk den nye restaureringen som skjedde da fra 1978 til 1980, så gikk han over til dette systemet da, med klappkøyer som han kan slå opp. Så slår han de ned om dagen. Når vi er i sjøen så går vi et trevaktsystem. Det vil da si at vi har fire timer på, åtte timer av. Elevene har han da delt inn i tre vakter. Og en må også si det at det er på grunn av elevene at vi kan seile fartøyet som besetning da, på 14 stykker, så har vi ingen sjans til å kunne sette et seil. For å sette for eksempel merseseiler så trenger vi igjen 20 stykker. Kenneth, så kommer vi fra Fusa kommune, stemmer ikke det? Jo, det stemmer det. Ja vel, og du har vært på armokurs nå i hvor lang tid? 4 vek, sånn cirka. Ja vel, hva synes du det går? Jo, jeg synes det er ganske bra. Jeg synes det er ganske lærerikt å få liksom prøve så et nytt miljø da. Ja. Så det er jo ganske intimt her nede på banen igjen da. Så du lærer jo ganske bra å takle sursituasjoner og stå til ro, så du får lære seiling da, så er ganske sjelden å lære rundt her i Norge nå. Ja, synes du det var vanskelig de første dagen når du kom her, hvor du bodde så tett? Du bor nesten opp på en annen, eller ikke? Ja, bor faktisk opp på en annen her? Vi bor nesten opp på grunn av det, så det er jo å komme hjemme på oss og ikke være til kjøs før, så blir det jo litt vanlig til kjøs på lugar, og, men her ligger du jo opp på grunn av det, så da. Men det er jo sånn du må ha tilvenning, og nå er det jo ganske bra. Og så er det med vaktene da, du må opp midt på natta i 4-tida, og noen ganger kanskje i 12-tida hvis du har den første vakten. Mm. Er det hardt, synes du? Det kan være hardt å stå opp klokken 4 om morgenen, da kan det. Men det går greit i testen, liksom. Det blir litt vane. Vi går jo en veke på en vakt da, og så bytter vi til en veke. Og det går greit. Nå kommer vi litt ut i veken da. Sånn at liksom, du blir trøtt om morgenen, men trøtt når du står opp, men det går fint. Du våkner ganske lett ute når du først kommer deg opp da. Ja. Så vel det som alle lurer på, har du vært sjøsjuk noen gang? Jeg har ikke blitt sjøsjuk, heldigvis. Har det vært mange som har vært sjøsjuk her på banjaren? Det har vært en del. Det har vært en del som har kommet ut igjen, ja. Det er det. Så, men det har vært ganske bra her på banjaren, faktisk. Ja, i hvert fall, det har unngått spyttene. Ja, ja. Det var det verste som kunne skje omtrent, hvis folk hadde redd å spydde her nede. Ja, og da blir det lukta det så feilt. Ja, da så tett så to svette og sånn, så her nede spår du den tillegg, så ja. Det er ikke så greit. Du vet, når det ligger 70 mann og fjerte her i løpet av natt, så blir det jo temmelig tett. Ja, men folk ligger svette, og nei, så blir det ganske dårlig luft av seg. Ja. Da kan det bli. Men det er vel tilvenningsvalgt det meste. Er det noe du vil anbefale andre? Det her er noe jeg vil anbefale andre. Det er så få seilskip. Det er vel 3 seilskip som er i Norge. Og prøver at det er noe nytt. Du prøver noe nytt, og du får lære ganske grunnleggende sjøfartsfag. Så hvis du vil prøve dette her, så får du en ny opplevelse, og da vil jeg anbefale fullt ut, altså. Hva skal du gjøre etterpå når du er ferdig her? Jeg skal i marin nå, og prøve å få litt mer fast i og sånt da. Og så ta styrmannsskolen senere. Akkurat. Så det er sikkert mange som vil begynne å ta styrmannsskolen og slikt etterpå? Jeg tror det. Jeg tror det er vel. Det er 25-30 stykker som skal inn nå i marin. Nå til dette kullet her da. Så det er en del som vil finne ut at de vil satse av kjøs etter de har liksom vært her da. Ja. Finne ut hvordan de tåler kjøden og sånn forskjellig. Så det er helt sikkert mange også har bestemt seg at på sjøen skal jeg aldri. Ja. Det er helt sikkert. For at det ikke bare bare har kjøs, da tror jeg ikke. Du må kunne i hvert fall tåle kjøden litt og ikke bli så lett grådig lett kjøsjuk. Selvfølgelig kan du bli kvitt da, men blir du ikke kvitt, så er det da. Da er det forferdelig å ha det kjøst. Er det en ting som du ikke har likt her ombord, som du synes vi bør stoppe med, som du synes har vært vanskelig? Nei, altså jeg kan ikke tenke på det akkurat spesielt akkurat nå egentlig, men nei. Det var greit, synes jeg. Mm-hmm. Jeg har
bare innrettet etter reglene som er, så synes jeg det er greit. Har du fått for lite penger når du har vært her? Penger, det er vel det største problemet, men det er vel opp til hver enkelt hvor mye du bruker. Ja. Så, det... Hvor mye får dere når dere er her? Vi får ca. 4000 i hver. 4000 for tre vekker. Tre vekker, ja. Så vi får to utbetalinger på ca. 4000. Så det er skattefritt? Det er skattefritt. Ja. Vi går jo på AMO nå, da, så arbeidsmidling. Hvor fikk du videre om dette kurset? Jeg fikk det tilsendt til posten. Og jeg liksom anbefaler at jeg kunne gå 6 uker på Sørlandet. Ja. Og liksom, ja, det var, virket jo kjempeinteressant, så jeg slutte jeg med meg også da. Dette her ser veldig fint ut. Her har vi hengt opp en utstilling med forskjellige stikk og knop og greier. Så avansert er vi ikke på dette AMO-kurset. Det de lærer her, det er mer grunnleggende knuter som vi har på dette panelet. Det er obligatorisk å kunne slå et dobbelt halvstikk. Vi har det vi kaller for dagens knuter. Ingen får landlov før de har klart å lage den knuten som er dagens. Vi har da halvstikk, som de skal kunne. De har dobbelt halvstikk med rundtørn. Og vi har et kvelerstikk, stoppestikk, pålestikk, båtmannsknopp, 8-talsknopp. Vi har flaggstikk, enkelt og dobbelt, og ansetningsstikk. Det er de viktigste knutene som alle skal kunne, og vi har eksamen når vi er ferdige her. Vi skal begynne eksamen om halvannen uke. Og for de som har litt mer interesse av dette, så holder vi på å lage en apeneve. Det er til kastelinene. I tillegg så er det obligatorisk å lage øyespleis, en kort spleis, en lang spleis. Og en har vel også det å kunne sy taklinger, som en ser her. Den type taklinger der, og den typen der. Ja, nå har vi vært så heldige å få tag i han Georg. Og hvor kommer du fra, Georg? Jeg kommer fra Stockholm. Kommer vi fra Stockholm, ja. Har du vært lang tid på Sørlandet? Ja, jeg har vært her drygt et halvår. Ja vel. Jeg kom i december förra året. Men du har vært av år her før, tidligere? Ja, jeg seglet som elev 1985, 86 och 87. Se det. Og det å komme ombord her, det er farlig som elev, for der blir du bitt av basillen. Han kommer ikke vekk igjen. Ja, det gjelder for meg i hvert fall. Ja, og jeg tror det gjelder for veldig mange som er her. Og hva seiler du som nå? Ja, nå har jeg lett matros ombord. Ja vel. Synes du det er trevligt? Ja, det er bra. Man lærer så mye av det. Ja. Jeg tycker det er interessant. Ja. Det er jo spennende det her. Man holder på med noe som er kulturelt interessant også. Ja. Og Georg, han har kommet i den heldige situasjonen at han deler logar med en danske. Og det å ha dansker og svensker sammen, hvordan går det, Georg? Jo, det går bra. Vi forstår hverandre, ingen problem der. Ja, jeg forstår det meste. Ja vel. Han kan ta i litt og snakke svensker iblant, så det går bra. Oh, ja, men da går det bra. Ja. Men å forstå norsk da, har du problemer med det noen gang? Nei, i regel ikke. Det er visse dialekter jeg har svårt med iblant. Men da, egentlig forstår jeg nordmenn bedre enn hva nordmenn forstår hverandre iblant. For jeg måtte jo være spennende og lysne hele tiden. Ja, riktig. For vi har jo elever fra hele landet. Vi har fra Kirkenes i nord, og så har vi til Mandal i sør. Og kanskje Trønder er litt vanskeligere å forstå enn andre. Ja, jeg vet ikke, det er svårt å si hvor jeg er fra, men Ålesund tykker jeg virker besværlig til blant. Ja vel, ja vel. Hvilke planer har du, Georg, fremover nå? Skal du være hele sesongen og bo her? Ja, jeg skal være med hele sesongen. Akkurat. Så får man se hur det blir. Ja vel. Finns det möjlighet skulle jag gärna vilja ha kvar längre, men det vet man ju ingenting om nu. Nej. Ja, det har ju varit ett problem för oss som har varit här en del år. Att när säsongen är slut så må man finna sig ett annat arbete på land. Eller på ett annat skip. Här har vi fått tag i en som nettopp har hatt vært hele natt og nettopp kommer til. Han er trøtt, har ikke fått øynene opp enda, men det begynner liksom å... Han må ha en kopp kaffe nå snart, og gud ifra. Ja, det er Og du, Amundsen, hvor kommer du ifra? Hammerfest. Du er fra Hammerfest? Ja. Er det mange som kommer fra Finnmark, vet du ikke? Vi er to. Det er tredje sammen, faktisk. Tredje sammen, ja.
Men hvordan fikk du greie på dette? Nei, det var vi arbeidskontoret. Det var vi arbeidskontoret, ja. Som opplyste med hva som ville ha mulighet til å komme seg fast til ankommet. Ja. Og hva spørsmål har du før du kom hit? Nei, utdannet reiser og flatarbeider. Det var 10 års praksis, og så flyttet jeg på maskinen din. Altså, da klemte jeg først. Så kom jeg over på først. Akkurat, så du mangler noen måneder for å løse ut maskinist? Ja, 6 måneder. 6 måneder. Og hvilke sertifikat vil du løse ut der? Det er en maskinist. En maskinist, ja. Så du, hva vil du gjøre etterpå når du er ferdig med kurset her da? Prøv å skape de siste 4 månedene. Ja. Ikke bare barn. Men det skulle sikkert gå fint et eller annet sted. Har du noe? Ja. Og jeg tror nok det at når du er ferdig her, så vil du ha store muligheter. For her foran. Hvor mange dager får du fast i her? Jeg får 2 måneder. Du får 2 måneder uten å stille noe av det. Det er en god start. Ja, det er en god start. Er det vanskelig å begynne her, synes du? Du er jo noe eldre enn de andre. Nei, det gikk bra. Det gikk bra, ikke? Ja. Får du nok en dag enn du rett igjen, så. Ja, riktig. Vil du si noe til de andre som kanskje kunne tenke seg å komme på et kurs? Det er bare å hive seg på det, ja. Det er bare å hive seg på det? Ja, det er kjempegøy. De må ikke tenke seg om en gang. Har det mulighet, så får du slå til. Akkurat. Har slå til på 24 timer. 24 timer slå til? Ja. For å ordne flybilletter, pakke saker og... Ja, det meste, bare stikk. Nå er vi inne i postmannskjappen på Sørlandet, og her har vi forskjellige utstyr som man bruker da til de forskjellige arbeidsoppgaver og problemer som kan oppstå når man er i sjø. For når vi er ute og langt ifra land, så er det ikke bare til å stå på en telefon og si «Kom igjen, det må vi hjelpe oss selv». Og inne i postmannskjappen, der har vi funnet Hege Vanner. Hvor kommer du fra, Hege Vanner? Jeg kommer fra Kristiansand. Fra Kristiansand? Sørlandet til en by, ja. Hvem som klarte å lure deg om bordet? Nei, jeg fikk da høre om det kurset gjennom arbeidsformidlingen. Så jeg var veldig for som meldte meg på i Kristiansand. Pluss at jeg har litt kjennskap fra Sørlandet fra før. Gjennom at gutten min er en av de som også har bor og jobbet her. Vet. Men det første gang du har bort, er det ikke det du ikke har vært klart deg tidligere? Va? Nei, jeg har ikke vært klart så tidligere. Så når du kom ombord, du var litt skeptisk av hvordan du skulle gå dette her, og mye folk var der, og tett bord dere, og... Ja, jeg var litt skeptisk til at det var såpass mye folk var vant til som vanlig privatliv, og nå er liksom privatliv på grenser til køyen som er for brei. Men det har gått bra etter hvert. Blitt en veldig godt sammensveis igjen, og ganske bra miljø her om bord. Hvordan er det så være jente, synes du da? Er det noen forskjell på det da, for det er gutt? Det er jo 80 jenter. Det er jo alltid forskjell på det å være jente og det å være gutt, men altså, man forventer jo det samme hos jenter og ombord som man gjør av guttene. Det er jo ikke noe snakk om noe særbehandling eller noe sånt, altså. Jeg synes det fungerer veldig bra. Mm. Så du var oppe i ryggen du også, som alle andre, og ja. Springer etter, klatrer ja. Opp og ned, og det går bra der oppe? Ja, jeg selger sikkert noe høydeskrekk, så gjør meg ikke noe som klatrer opp og ned. Så du skulle hatt noen bilder av dere opp i ryggen ditt? Kanskje det. Hva synes du, når du er ferdig med kurset, hva vil du gjøre for noe da? Når vi kommer til Kristiansand igjen om 14 dager, hva er planen din da? Forhåpentligvis kommer jeg inn der inne da. Men kommer jeg tilbake til Kristiansand, så skal jeg selvfølgelig rett hjemme og se litt mer med pappa. Ja. Så du vil også prøve å komme inn i Marien og så få deg et år der? Mm. Og kanskje mer? Kanskje mer, ja. I hvert fall et år. Jeg tror jeg kunne hatt godt av det. Mm-hmm. Hva har du drevet på med tidligere, Hege, før du kom her? Jeg har gått 3 år i gymnasiet, allmennfaglig. Så jeg jobbet ved siden av hele tiden, med noe helt annet enn dette. Jeg har jobbet i stell i 5 år. Litt på bensinstasjonen, og litt sånn forskjellig. Ja, vel. Men jeg har ikke tatt noen videre utdannelse etter jeg var ferdig med gymnasiet i fjor. Da. Det var ikke. Så nå slår du til, hoppet på det første fattige som du var klar å vente? Ja, selvfølgelig. Det er veldig fristende å ikke ha noe å gjøre sånn rett etter skolen, for da er det ikke skoleleien. Så går det et par måneder, så merker du at hjernen begynner å svikte alt det passivt. For så lenge ikke du lærer noe, og ikke er noe sånn særlig fysisk aktivitet, så
sløver du liksom helt ned. Altså, det var veldig godt å komme og bo her og merke at kroppen jobber på. Du synes det er hardt, litt hardt fysisk? Nei, jeg liker det bare godt da. Jeg liker å gå på sliten og litt lemst og sånn. Men hva synes du da? Altså, tørn til midt på natten for å gå på vakta i sjøen, at det slinger og du sklir og du kan ikke holde deg fast skikkelig. Og jeg var helt ærlig så koselig meg faktisk. Ja, det. Bortsett fra første turen da, med litt kjøsøk. Har du kjøsøk da? Ja, vengt på doen en gang. Hva er det for en selte? Nei, voksen på vent da. Ja. Men det var bare da, sykta over. Ikke merket noe tid. Har det vært kaldt? Jeg klarte det er kaldt å stå på utkikken med ganske stor sjø og sånn. Det var også fælt. Snøren regner, og tårene triller, og, ja. Og står han utkikk der. Nesen må helst putte inn i ventilen. Og holde varme. Nei, det er ikke bare bare, men det er som du sier, det er fint å komme ut og få lære dem ut. Men så var vi i England, borte i Boston. Hva synes du om det utlandsoppholdet? Har du vært i utlandet før? Ja, det har jeg. Men jeg har ikke vært i Boston før da. Jeg var koselig i liten by. Ganske så liten også. Jeg var jo bare i Boston, jeg tok inn til London eller noe sånt, og så just da jeg på dag til. Jeg vil kjenne med engelske familier og sånt. Gikk det mye penger? Ikke så veldig mye. Jeg kjøpte meg et par ting, og jeg kunne mest til mat og drikke og sånt. Men noe du vil si til de som ser på nå, hvis de får sjanse til å være med på sånne kurs, hva vil du? Nei, jeg kan bare anbefale det på det sterkeste. Jeg bare hiver seg på. Det er en opplevelse som er virkelig verdt på meg. Det er det. Jeg vil si tusen takk til deg, Hege, og at du, tusen takk til du har fått tatt tiden til å stå her og prate litt med oss. Var du fullt engasjert? Du har fått vakt i dag, er du ikke det? Jo, det er. Hvor lang tid har du vakt? Det er 2 timer om gangen. Ja. Men nå har jo hele vårt kvarter vakt. Så alle må jo være parat og drive og jobbe og sånn da. Akkurat. Så jeg har jo vært på vakt i dag tidlig, så jeg står et par timer og så er jeg oppe og jobber igjen da. Så dagsrytmen blir litt forskjøven da? Ja, det gjør jeg. Det er liksom, jeg er utrengt B-menneske, men jeg bare prøver å omstille seg så godt en gang. Ja, vel, jeg vil si tusen takk, Helga. Ok. Og lykke til videre. Bare hyggelig, takk. Det vi har begynt med nå, som kaptein Dragvik var inne på, det er noe helt nytt, en uvri. I fjor fikk han det vel til for første gang, hvor arbeidsmarkedsetaten går inn, spytter i 50% av et 6 ukers kurs, som man har for ungdom som er arbeidsledig og som skal inn i førstegangstjeneste. Da i marinen. I tillegg, som var å betale denne kaka, så kom marinen, den norske marinen, kom inn med 25% da sammen med kystvakta. Og den siste delen, siste 25%, der kommer Rederiforeningen inn. Rederiforeningen sier det at vi trenger kvalifiserte offiserer i Norge, en kjennskjerning som det blir færre og færre. Og i tillegg så trenger vi folk som har det grunnleggende sjømannskapet, og det får han ikke lenger. For hvorfor ikke det? Nei, vi bruker filippinere, vi bruker indonesere og russere og forskjellige nasjoner. Og de som sitter på ledelsen, vi vil gjerne ha folk på ledelsen som er nordmenn, men de må jo få en basisopplæring. Du kan ikke springe 100 meter hekkløp før du har lært å krype. Det sier seg jo selv. Og her kommer vi inn da. Kjøre dette kurset for at de skal lære fort sjømannskap. Og det er veldig intensivt kurs. Og i tillegg så får elevene som bor her, de får lønn. Som et arbeidsmarkedskurs de er på. Ja. I dette kurset nå har vi hatt 4 uker, det som pågår akkurat nå. Vi har kommet fra England, som ble sagt innledningsvis. Vi fortsetter nå i den uka vi går inn i. Vi skal opp i Ryfylke. Vi skal drive med
undervisning som går på kurskommandoer, kjøring, ankring. Vi skal ut med lørje, vi skal ha maling på skutesiden. Vi skal lære spleising. Spleising av trosser og knuter har jeg vært igjennom. Veierspleising hadde vi siste uke. Og så er det et helt program. Så regner vi med da i uka etterpå å ha et utlandsanløp igjen. Vi satt akkurat diskutert det når dere kom inn, hvordan vi skal legge det opp. For vi skal også ha en del avsluttende prøver da i den siste uka. Vi ankom Kristiansand den 1. juli. Ja. Hvor kurset sluttes av den 2. juli. Så skal de som er ombord, mesteparten av de som er ombord, de skal da inn i marinen. Så de kommer til Harald Hårfager. Da den 4. juli er det vel. Det er ikke så lenge til dere skal besøke distriktet igjen. Hva tid skjer det? Ja, det var et godt spørsmål. Det skal vi gjøre. Det blir vel i august, gjør det ikke det? Det blir juli, eller det blir vel august, ja, jeg tror det. Hvor det skal være oljemesse. Og da skal vi ligge her en uke. Og da er det oljeselskapene som har chartret fartøyet. Når det gjelder alle de forskjellige små detaljene, så kjenner ikke jeg til det. Men hvis det er interesse, så kan jeg jo kontakte kontoret i Kristiansand. Og de vil jo kunne opplyse alt dette her. Så da vil jeg anbefale at en kommer ombord og ser hva som skjer. Og da er det helt andre ting som skjer igjen. Så de som har gått glipp av dette besøket, de kan altså se båten under oljemessen? Det stemmer, ja. Vi har i dag, søndag, så har vi åpent skip fram til klokka 16.30. Dessverre så kom det ikke med i Stange Aftenblad. Vi hadde jo en liten artikkel der, da vi seilte inn Byfjorden. Og som den som kom ombord her, sa de at det er første gang jeg har sett at den fullrigga har seilt inn med fulle seil innover. Det var den som sa det, ja. De begynte jo å redusere når vi passerte Tjuvholmen med Kallhammeren. Og så reduserte vi da seilføringen stille og rolig, slik at vi sklei nesten rett inn til kaiplassen her. Og det var vist lang tid noen hadde gjort. Så neste gang vi kommer til Stavanger, så blir det også lagt til for å ha åpent skip. Og det er gratis å gå ombord her. Det er ikke så mange ting som er gratis lenger. Men nei, det er ikke det. Det her tar vi ikke noen penger for det. Det er bare for folk til å spørre hvis det er noe de lurer på. Ja, vi har jo pratet om dette AMO-kurset som vi kjører, hvor elevene får betaling. Og som vi var innom innledningsvis også, så kjører vi sommertokter, hvor en, på disse to ukene hvor en kan være med. Jeg tror ikke det er mer enn to plasser igjen i sommer. Det er to av ledige plasser, mener du? Ja, det er jo to tokt som går, men det ene tokt jeg vet var fullt. Det andre var ikke helt fullt, men hvor mye som gjenstår nå, tør jeg ikke si. Det er ikke så mange plasser, men det må bare være ute tidlig, så kan han jo få være med i 95. Og hvis det er noen firma og, som er interessert i å leie fartøyet for et par dager, en uke, så er det også mulighet til å ta kontakt med kontoret i Kristiansand. Og det er da i Gravane 2, 4610 Kristiansand som er adressen. Og vi har ofte da, spesielt på vårparten i mai måned, at det er firma som har firmaturer med fartøyet. Planene videre da til høsten er at vi skal ta og arrangere et nytt AMO-kurs. Det starter vel i august, så stopper vi det AMO-kurset en uke mens den oljemessa pågår, og så kjører han det videre etterpå. Det er også en del indikasjoner på at det blir et tredje arbeidsmarkedskurs sent på høsten, som går ut i november, men det er ikke helt settlet enda.